Hello, my name is Axel Wieder. I'm director of Bergen Kunsthal, and I'm happy to welcome you to this online presentation in which we will release the name of the festival Artist in 2022. As you might know, the festival exhibition at Bergen Kunsthal, formerly Bergens Kunstvereinigung, exists since 1953 and was founded in parallel to Festspielne, the international festival for music in Bergen. And each year we are presenting a significant solo presentation of an artist from Norway, which has developed into one of the most significant and important solo presentation formats for contemporary art in this country. And we are very happy to announce today that we are producing the exhibition in 2022 with Lene Berg. Lene Berg is an important filmmaker and artist, and we're very happy to work with her since a while already on an extensive and important new project. Lene Berg has in the past addressed urgent social topics in her work, and she did that with an acute awareness of the complexity of what we experience as lived reality, how images are produced, how we make a picture for ourselves of reality. And this new project that we're working on will be her most personal, but also still rigorously questioning the politics of picture making and the politics of making an artwork. She will work in a quasi-cinematic format, which will be experienced here in a spatial exhibition format. And now I'm very happy to hand over the word to Lene Berg, who prepared some words in which she will explain her project so far, which will be followed also by words of my colleague Steinar Seckingstad, curator at Bergen Kunsthal, who will go deeper into a discussion on Lene Berg's work. Hi, my name is Lene Berg. I'm an artist and a filmmaker. Og det er en stor ære å være invitert til å bli festspillutstiller i 2022. It's a special treat for me since I'm educated a film director. Right now I am in Berlin in my living room slash studio together with Zane Armstrong and Elinor Aurora Åsgaard, who are doing this together with me. Some of you may have seen my film False Belief, and then you will recognize the view out the window. So my Festspill exhibition will be the first part in an extensive project called Fra Far, From Father. And as the title indicates, it has to do with patriarchal structures and father in a symbolic way, I think, but also very specifically, it deals with my father. And my father, his name was Arnold Berg. He was a film director and he committed suicide many years ago when I was 17 years old. My last project, False Belief, is based on an autobiographical story about my partner being imprisoned in Harlem in New York. And my father was also in prison when I was a kid in the mid 70s. It started, the whole project started with a memory that involves him of a car in Paris in the mid 70s on a parking lot. And in our culture, we have a tendency to believe in facts and disregard how the facts are presented and how they are knit together. And this is one of the themes in everything I've done. Storytelling is one way of presenting facts. I found, these are from my brother's drawings. He was 6 years old. But apart from that, I have collected and gathered material around my father and his work from relatives, from archives. Uh,
But my relationship to cinema and to film is very different from his. And I think one of the chapters will deal with this. It will also deal with, and inside of that, let's say, those differences is also that I'm a woman, he was a man. So I think this, the relationship to the camera is one of the places where you can actually see that this is different. Forrige gang Lene Berg stilte ut i Bergen Kunsthall var i 2011. Det var som en del av en gruppeutstilling som het Details, og som så på fremveksten av fascisme og nye høyre radikale krefter i Europa. Lene Berg sitt verk i denne utstillingen var en liten skulptur som bestod av en brunost, altså en vanlig norsk gudbrandsdalsost, og en liten pappfigur av Vidkun Quisling, som var plassert under en glassklokke. Og verket het Norske produkter. Rent fysisk så var dette et ganske lite verk på størrelse som en osteklokke. Men denne, med den kommende festivalutstillingen så ser vi da frem til at Lene Berg skal ta over alle rommene i Bergen Kunsthall med sitt nye prosjekt. Det som likevel kanskje er felles for disse to, det verket fra 2011 og det kommende prosjektet, er måten Lene Berg klarer å ta tak i symboler og fortellinger fra vår egen samtid og vår nære fortid, og stiller noen helt grunnleggende spørsmål som åpner opp for ganske komplekse analyser. Med norske produkter så handler det om nasjonal identitet, hva som utgjør det norske, hva vi ønsker å innlemme i denne fortellingen om oss, og ikke minst hva det er vi ofte ønsker å utelate fra denne fortellingen. Og i det nye prosjektet Fra far, så berører hun på en måte en del av de samme spørsmålene, kanskje, men fra et mer personlig og selvbiografisk utgangspunkt. Et annet fellestrekk er kanskje måten hun går inn i tema og spørsmål som kan være ubehagelige og vonde, men at hun gjør det på en måte som ikke låser historien fast i ett perspektiv, men åpner opp for mange sider av samme sak. Og en styrke generelt kanskje i Lene Berg sitt kunstnerskap er nettopp denne måten hun gir rom for tvilen og tvetydigheten som produktive størrelser. Ofte tar hun opp temaer og fortellinger som har blitt oversett, glemt eller redusert til fotnoter i historien. Og med å løfte fram disse så tegner hun et bredere bilde av samfunn og maktstrukturer. Og som regissør og filmskaper så stiller hun på en måte litt av de samme ambivalente spørsmålene til selve filmmediet, om hvordan fotografiet og dokumentarfilmen spesielt ofte gir seg ut for å fortelle noe sant, men samtidig kan opptre både villedende og tildekkende. Vi ser virkelig frem til å følge Lene Berg videre i arbeidet frem mot utstillingen som åpner i mai neste år, og som blir et ambisiøst, nytt, stort prosjekt. Velkommen i mai.